Fin fredag starter I dag I en bil, nærmere bestemt en Toyota, som tilhører en av dagens gjester. Denne bilen fra 1997. Den har sin egen sang. Den har hovedrollen I en musikkvideo som som en liten film. Den ene av kveldens gjester eier den. Den andre har sittet på den skikkelig, skikkelig mye. De to møttes på ungdomsskolen, men det var på videregående de begynte å lage musikk sammen. Og det var... Her Carpe Diem! Hey! Halla. Halla. Hvordan går det? Velkommen til din egen bil, Megdi. Tusen takk. Tusen takk. Det veldig rart å sitte I baksetet. Gjør du aldri det? Aldri. Aldri? Du har liksom ikke vært bak her før? Jeg tror ikke det. Sånn... Det litt rotet der. Ja, men det sånne ting som man trenger å ha I en bil. Ja. Ballong som død. Hva egentlig forholdet ditt til bilen? Å, det mye kjærlighet involvert. Du glad I bilen? Jeg veldig glad I bilen. Ja. Selv om det en ting. Ja. Så det mitt andre hjem. Hva ditt forhold til denne bilen da? Jeg veldig glad I bilen. Selv om det en ting, så blir man jo veldig glad I den. Det jo mitt andre hjem. Akkurat det samme svaret. Han sa akkurat det samme. Sa jeg det? Ja. Vi bare hermer hele tiden. Men hvorfor vil dere lage en sang om deres andre hjem? Ja, altså, sangen litt mer sånn inspirert av bilen da. Ja. Den handler jo om... at vi ikke har prioritert å kjøpe sånn dyre, fine biler. Det ikke viktig å ha en kjempekul bil. Nei. Men den jo kul! Ja, kul, kul kul. Viktig, men dyr ikke så viktig. Nei, dyr ikke viktig. Kul viktig. Kul viktig, ok. Men denne bilen, den blir jo skrota, som det heter, I musikkvideoen. Se på dette. Sitter vi den. Hva skjedde? Det magi? Megdi, han var så glad I bilen sin, ja. At når vi bestemte at den skulle moses på den måten I videoen, så sa han bare, nei, jeg vil kjøpe en stuntbil. Så da måtte dere kjøpe en helt identisk bil? Vi kjøpte broren til denne bilen. tvillingbroren, som helt lik. Bare, det var noen forskjeller mellom dem. Ja, den var litt mer sliten. Den bedre. Den her bedre, ja. Nå synes jeg at den sangen jo veldig sånn positiv, mens videoen handler om, eller positiv, men I hvert fall, videoen veldig trist. Hvis denne bilen hadde sluttet å virke I dag, så hadde jo Megdi og jeg blitt veldig lei oss. Ja. Vi hadde kanskje ikke stelt I stand en faktisk begravelse Nei. For bilen, men vi hadde synes at det hadde vært litt kjipt. Men dere, hvis dere ikke, dere tjener jo litt penger på å lage musikk. Eller? Ja, vi lever på å lage musikk. Ja, for jeg har hørt at dere egentlig bare bruker opp alle pengene med en gang dere får det på å lage mer musikk. Ja, vi får litt kjeft for det av de som jobber med oss. Fikk du den sms-kjeftinga I dag? Ja, så nå har vi fått inn litt penger. Ikke bruk det på flammekastere eller noe sånt. Så ja, det sant. Det vel litt sånn uvane vi har, men samtidig så tror jeg at... Megdi sier sånn at hvis man får penger inn på konto, så bruker man jo det på noe man synes gøy. Ja. Og det vi synes mest gøy å spille konsert og lage musikk og sånn. Og da bruker vi det bare på det. Så du synes ikke det gøy å liksom kjøpe kule ting til dere selv, eller? Nei. Jeg får veldig lite ut av det. Nei. Ja. Forrige uke ga Tunji råd til Victoria. Og her det hun svarte da jeg spurte hvordan det gikk. Jeg fikk ganske mange gode råd av Tunji om hvis man kom I en pinlig situasjon, så skulle man bare le, og det funket veldig, veldig bra. Du burde prøve det da. Det hjelper faktisk veldig mye. Denne uken det Christian Byron som har bedt om råd. Hei, hei! Hei! Hei, Chris. Går det bra? Ja, heter Christian. Christian!
Hvor gammel er du, Christian? Jeg er 10 år. Du er 10 år. Jeg har tenkt på å skrive en sang, men det er sånn, jeg vet ikke hvordan jeg skal begynne akkurat. Jeg hører jo på The Game og Lil Wayne og sånt. Ok da, men The Game og Lil Wayne, de startet jo et sted, ikke sant? Det kan hende at de var i samme alder som deg, at de tenkte sånn, det er hvordan skal jeg bli god? Og for å bli en god rapper, så må du bare øve og øve og øve og øve og øve og øve. Så når jeg skulle skrive min aller, aller første sang, jeg bare satt meg ned, og så bare lagde jeg en sang. Jeg fikk en kompis til å spille litt gitar, og så begynte jeg å jamme og lage en sang. Eller har du noen venner som kan spille noen gitar eller noen ting, da? Jeg har en venn som spiller gitar, så er jeg en venn som spiller trommer. Foreslå å liksom lage et band sammen eller noe sånt, for eksempel. Eller at du kan jamme litt sammen med dem. Eller så kan du skrive litt rim for deg selv, noen kule rim. Ja. Men vet du hva jeg kan anbefale deg å gjøre? Det du kan gjøre er å lage en rap, og så kan du for eksempel sende det inn til MGP Junior. Jeg har tenkt faktisk. Jeg hadde tenkt å gjøre det neste år. Det er ganske kult, altså. Ja. Du kan begynne for eksempel kanskje med tema. Ja. Tema du har lyst til å rappe om. Om det er noe som du tenker på, om kanskje det er en forelskelse, eller om du er kanskje sint på noen, eller kanskje hva, om det er sjalusi, om hva enn det er, så kan du bare begynne å rappe på om det. Det er så mange temaer å velge når man skal skrive en sang. Noen ganger så begynner jeg på en sang, og så tenker jeg at nå skal den sangen handle om det her, men så ender det opp med å handle om noe helt annet. Lover du meg det her, at en gang vi har sluttet å skype, så prøver du å sette deg ned med litt penne og papir. Ja, men jeg skal love deg at jeg kommer til å skrive en sang når jeg er ferdig. Promise me? Ja. Ok, kult. Kjempebra. Men da har vi en plan, da. Ja. Hører kjempebra ut. Kult å snakke med deg. Ja, det var det. Ha det. Neste uke skal du få vite hvordan det gikk. Og Tooji skal hjelpe en jente som synes det er skummelt å snakke høyt foran hele klassen. Og det kan jo være flaut å innrømme. Det kan være litt flaut å innrømme. Jeg synes mange ting er flaut å innrømme. Hva synes dere er flaut å innrømme? Jeg er ikke så flau av meg lenger. Har du sluttet? Har du blitt vokst fra deg? Ja, men altså, man blir jo tøffere når man tør å innrømme sine egne feil. Ja. Så. Før så tullet vi med Mengdi fordi han ikke kunne si R. Ja. Men så begynte han bare å tulle med at han ikke kunne si R selv. Ja. Og da var det ikke noe gøy å tulle med at han kunne si R. Men jeg kan jo si R. Nei. Ja, men du sier litt annerledes R. Ja. Enn R. Ja, men den er kul. Er det noe du synes er flott? Ja, men det klarer jeg ikke å gjøre kult. Jeg har ikke lappen. Har du ikke lappen? Nei. Men nå kjenner jeg at jeg blir sånn litt nervøs, men også litt lettere for at jeg har ikke lappen heller. Oi. Kanskje det er en kul ting? Og hvis du har hatt lappen i 5 år, så kan du overkjøre med meg. Jeg kan overkjøre med deg. Da skal jeg først innrømme noe som er veldig, veldig flaut for meg. Hva da? Det skal jeg vise dere nå. Det er veldig spent. Ja, vi er veldig spente nå. Ok, er dere klare? Ja. Nødt til sannhet. Da tar jeg sannhet. Ok. Hvem norske kjendis er du hemmelig forelsket? Nei, de er dårlig gjort. De er flaut. Norske... Jeg kan ikke bare finne på en. Nei, det må være ekte, som du har litt sånn crush på. Ok, da må jeg si... det er slemt, altså. Jeg sier... Chirag i Carpe Diem. Sånn er veldig søtt. Hæ? Ble du ikke flau? Wow. Nei! Vet du hvem som ble flau? Jeg. Du ble flau! Hvorfor det? Ingen av dere forelsker meg. Er det flaut for deg? Jo! Egentlig, greia var at jeg satt og tenkte på Carpe Diem, fordi jeg har hørt så masse på deres musikk. Derfor er jeg forelsket i liksom, dere som musikk. Ja. Skjønner dere? At det er en slags kjendisforelskelse. Stemmen din. Ja. Eller, og din. Men det er fortsatt positivt. Jeg synes det er veldig positivt. Så det er liksom, på engelsk heter det celebrity crush. Ja. Og på engelsk heter det også I'm very flattered. Er det? Men da... Det er han det er skit for. Nå er det deg jeg skal overkjøre med. Ja, det er sant. Jeg har lappen. Og det har sikkert blitt veldig vanskelig for meg å konsentrere meg hvis jeg skulle overkjøre med deg. Ja. Så nå kan du... Heldigvis har ikke du lappen. Ja. Takk Gud for det.
Ok. Ok. Da tar du kløtsjen din. Hva er kløtsjen da? Er det den til høyre? Det er gassen til høyre, og så er det bremsen i midten. Og så er det kløtsjen det er på venstre. Og så kan du holde kløtsjen helt inne. Og så kan du vri om. Helt rundt. Der har du startet bilen. Så kan du gire til første. Da holder du kløtsjen inne mens du girer. Da er den helt inne. Ok, begynner du å gasse. Kløtsjen inne. Må du se foran deg også. Ja. Når du kjører. Ja. Og så? Da begynner du å gasse, slipper du rolig kløtsjen. Samtidig som du gasser litt mer hele tiden. Så den høyre foten den går nedover. Venstre foten den går oppover. Oi. Og nå skal vi parkere, da. Skal prøve å lykkeparkere. Hva gjør jeg da? Ja, men nå kjører jeg jo bare fremover. Du, ja, så du må jeg stoppe. Har du lykkeparkere før? Nei. Det er første gang? Ja. Går det litt fort, eller? Hvis du skal lukeparkere. Hva må jeg snitte? Jeg legger den ned. Ned. Ja. Her sitter vi egentlig, ja. Her gjør vi det. Ja. Dere er jo perfekte gjester i Fin fredag. Kan dere gjette hvorfor? Fordi vi liker fredag. Dere elsker fredag? Ja. Hvorfor gjør dere det? Mange sier at lørdag er den beste dagen i uka. Mm. Men det er det jo ikke, fordi dagen etter lørdag er det jo søndag, og dagen etter søndag må du gå på jobb. Ja. Men hva pleier dere å gjøre på fredag da? Pleier dere å være sammen sånn alltid? Ja. Vi må spille konserter da. Ja. Vi vil spille konserter. Ja, dere vil. Ja, vi vil. De er veldig ofte på fredag. Ja. Men så praktisk å ha bestevennen sin sammen med seg når man likevel skal jobbe når andre har fri. For det er bestevenner. Det er bestevenner. Hvor lenge har dere vært det? I 12 år. Nei, vi ble ikke bestevenner i begynnelsen. Da. Jo, jeg ble det med en gang jeg så Megdi. Da ble jeg bestevenn til Megdi. Jeg bare, åh, bestevenn. Du vet sånn... Ja. Folk snakker om en sånn der øyeblikkelig forelskelse. Ja. Jeg hadde en øyeblikkelig bestevennelse. Megdi var en av de mest populære guttene på skolen. Mm. Og jeg var... En av de minst. Ja, en av de som... Eller jeg var veldig stille og... Jeg var ikke så brautende og utadvent som Megdi. Men jeg ville jo ha alt det Megdi hadde. Så han var egentlig bare for meg en slags nøkkel da. Til å komme inn og bli kjent med noen jenter og sånne type ting. På NRK Super.no så har vi bedt de som ser på Fin fredag sende inn spørsmål. Yeah. Og et av det er fra Håvard. Har dere noen ganger vært uvenner eller blitt uenige om noe? Nei, ja. Vi har aldri blitt uvenner. Men uenige hver eneste dag. Hva er dere mest uenige om da? Vi kan være uenige om hvordan en sang skal være, hvordan teksten skal være, eller hvordan, hva vi skal si mellom sangene på konserter. Og hvordan blir dere enige igjen da? Nei, jeg vet jo at... Hvis vi er helt uenige, så er det stensøkspapir. Er det? Det er veldig ofte det. Ja. Og da, da gir den som... Ja, ja. Det er ikke noe krangling etter det. Nei. Fordi hvis man er akseptert å gå med på stensøkspapir, da kan du ikke bli sur. Nei, det er sant. Vilde har spurt, Halla, hvor høye er dere? Jeg er mye høyere enn Megdi. Men han er veldig kort. Men hvor høy er jeg, cirka? Så cirka? 1,78, 77. Nei, han er ikke det. Nei, han er ikke det. Vi har målt. Han bare
Ser du det her? Ja. Ja, ja, ja. Ser du med det? Ja, det cirka 4 cm. Ja. Ja, det plusser han på. Så jeg egentlig 1,74. 1,73. Ja, så da du 1,68. Nei, han 2,5 cm høyere. Nei, det ser jo alle at det ikke sant. Men jeg har ikke hår. Nei, det sant, du har ikke hår. Men vi har litt rare kropper begge to. Ja, ekstremt. Vi har rare kropper, det har vi. Vi har det, vi har det. For jeg har veldig lange bein, men veldig kort overkropp. Jeg har litt mer sånn apeform. Så du har veldig lange hender? Nei, jeg har bare lange hender. Hendene ned til knærne. Ja, ja. Nei, Megdi har litt sånn veldig korte bein. Pahun spør, hva synes du om One Direction og Justin Bieber? Svar helt ærlig. Hvem One Direction? Hvis du ikke vet hvem det så kan du ikke svare. Nei. Jo, men jeg skal mene noe. Jeg vet heller ikke hvem det før nå. Men nå har jeg hørt om det. Ja. Og da synes jeg det helt ok. Ja, og Justin Bieber? Ja, han er jo... Jeg har fått med meg han. Ja, vi har fått med oss han. Jeg og vi har fått med oss at han engasjerer veldig mye mennesker. Folk blir helt gjerne av å se han. Og det synes jeg imponerende. Det må jeg si, jeg synes jeg veldig imponerende. Og så tenker jeg at han nødt til å være kanskje en ganske sterk person for å klare å overleve all den hylinga og alt det hysteriet. Forrige uke ba nemlig jeg de som ser på sende inn spørsmål til Justin Bieber. Oh. Fordi jeg tenkte fin fredag burde jo kunne få et intervju med han. Ja. Det skulle vise seg å ikke bli så lett. Universal Music, du snakker med Artemis. Hei, det Kristine fra Fin Fredag. Du, jeg vil ha Justin Bieber som gjest i programmet neste fredag. Vent litt, jeg sitter over. Universal Music, du snakker med Halvard. Hei, det Kristine fra Fin Fredag. Du, jeg bare lurer på om jeg kan få Justin Bieber som gjest i programmet mitt neste fredag. Vent litt, jeg sitter over. Universal Music, du prater med Anne. Hei, det Kristine fra Fin Fredag. Du, jeg vil gjerne ha Justin Bieber som gjest i programmet mitt neste fredag klokka 7. Justin Bieber? Ja. Det blir jeg skal sette deg over her. Universal Music, du snakker med Artemis. Hei, det Kristine fra Artemis. Det var jo deg jeg snakket med i sted. Jeg prøver å få tak i Justin Bieber så han kan være gjest i Fin Fredag. Ja, beklager. Vent litt, skal jeg sette deg over igjen? Nei, ikke sett meg over. Hallo? Hallo? Hallo. Universal Music, du snakker med Halvard. Hei, please, ikke sett meg over. Jeg bare vil spørre hvem det jeg skal snakke med, sånn at jeg kan få Justin Bieber som gjest. Justin Bieber? Ja. Han på turné, så jeg tror ikke det. Ja, men hvor han da? Skal vi se her, han i California. Ja, men jeg kan dra dit, jeg. Vent litt. Øystein? Sånn at jeg kan dra til California og møte Justin Bieber. Jeg kan det, sant? Nei, nei, selvfølgelig kan du ikke det. Jeg fikk lov. Har vi en avtale? Hvor skal jeg møte opp? Nei, men jeg tror ikke vi bare kan bestemme det her og nå. Ja, men ikke dere plateselskapet til Justin Bieber? Jo. Ja, hvem det jeg skal snakke med hos dere da for å få en avtale med Justin Bieber? Skal vi se, det David Pedersen. David Pedersen? Det jo han jeg aldri fikk tak i sist han var her, heller. Kan du sette meg over til han? Skal vi se... Du, han ikke her i dag. Men kan du ikke få han til å ringe meg tilbake? Vær så snill. Ja, jeg skal se hva jeg kan gjøre. Lover? Jeg skal se på det. Sier jeg på det? Kan du ikke bare si at du lover? Ok, jeg lover. Tusen takk! Ok, vi snakkes. Ha det bra! Det var det jeg sa. Never say never. Men dere... Frøya lurer på, hvordan det å være populær? Skulle dere noen gang ønske at dere bare var to helt vanlige mennesker? Jeg ser på meg selv som ganske vanlig. Selv om Carpe Diem populære, da. Så jeg en helt vanlig fyr som kjører en Toyota Corolla fra 1997. Ja. Og med familie og venner og går på kino. Og. Så man, i Norge så kan man jo leve et helt vanlig liv. Og likevel... spille utsolgte konserter. Men når dere på konsert, da dere jo veldig populære. Ja, ja. Hvordan det da? Det man blir veldig glad at folk synes den musikken du har laget er fin. Og at de vil komme og se på konserten og bli klappet for. Det jo en veldig rar greie. Folk bare ser,
Og så klapper de. Ja. Det er jo... Klapping er hyggelig. Ja, det er veldig hyggelig. Så er det veldig gøy når man har jobbet veldig, veldig lenge for en ting. Ikke sant? Vi har jo vi er på bandøvinger, vi jobber i 2,5 år med et album, og så... Når det da er utsolgt på en konsert, og det kommer masse mennesker, så er det jo kjempegøy. Så jeg tror vi synes det er gøy fordi vi har jobbet mye. Hvis noen bare kommer bort til deg og bare klapper for deg, så har du ikke gjort noe, så vet du ikke hvorfor de klapper engang. Da er det ikke så morsomt å være populær, tror jeg. Nathaniel har skrevet, hvorfor vil dere hete Carpe Diem? Det husker jeg faktisk når vi kom på det. Eller det var Megdi som sa det her til meg i Storfri. Vi hadde veldig dårlig tid på å finne på et navn til oss to, fordi vi skulle være med på noe som heter Ungdommens kulturmønstring. For da var vi tenåringer. Og da sa Megdi, det som er skikkelig kult, latin og sånn er skikkelig kult. Og hva med Carpe Diem? Og så var jo han den populære, så jeg turte jo ikke å si imot. Men dere har jo ganske mange fans som er sånn 14-15 år, kanskje yngre enn det igjen. Og de har jo ikke lov til å banne. Nei. Men må dere banne så mye som dere gjør? Vi tenker at det er viktig at vi lager musikk der vi snakker som, eller synger som vi snakker. For ellers så blir det jo egentlig bare et skuespill, der vi later som vi er noen vi ikke er. Og så må man jo, så er det viktig, synes jeg da, altså det er veldig mange som henger seg opp i liksom banninga i seg selv, men det er hva man sier, og hvordan man bruker det, som teller da. Men fikk dere lov å banne da dere var 12 da? Nei, jeg får jo egentlig ikke lov til å banne nå heller av mamma. Nei. Men så jeg prøver å, det er ikke, altså jeg sier ikke at å banne er noe å tommel opp, men jeg tror at det er veldig viktig å holde det litt nede, så godt man kan. Tudji var på besøk her forrige fredag. Han har altså stilt dere et spørsmål i vår spørsmålsstafett. Og spørsmålet er, kan dere lage en rap med navnet mitt? Tudji. Det skal vi tenke på til neste album. Skal vi ikke det? Lage en Tudji-sang. Hvis han hjelper oss, så kan vi skrive den sangen på farsi, eller persisk, som han sikkert snakker. Ja. Ja. Men dere kan ikke gjøre det sånn nå, bare en... Vi bruker jo veldig lang tid på å hente ut liksom, dette føler jeg for å skrive om. Så vi må jobbe, vi må bearbeide litt det her da. Da skal dere få stille et spørsmål til Ingrid og Jon fra TV-aksjonen. Hei Ingrid og Jon, vi er Carpe Diem, og vi lurer på hva som er det vanskeligste med å være programleder for TV-aksjonen. Det siste seerspørsmålet vi rekker, det er fra Sofia. Jeg lurer på om dere er glad i å lage mat. Jeg er veldig glad i å spise mat. Jeg skulle ønske jeg var glad i å lage mat. Men jeg er veldig, synes det er litt sånn kjedelig. Hva er det beste dere vet da? Det er storsøsteren min, Anita, når hun lager mat. Hun lager mye bra mat. Da er det veldig godt, altså. Hun er veldig flink. Fordi i Fin Fredag er vi jo veldig glad i taco. Taco er godt. Ja. Og vi har en fast taco-løype. Ja. Som dere dessverre ikke har tid til å løpe. Nei. Men vi har fått en til å stille for oss. Ja, og det er bra. Hvem det blir, det skal vi vise snart. Men først så må dere hjelpe meg å pakke sammen hengekøya. Ja, ok. Det kan vi gjøre. B-Track! Halla! Halla! Dere skal være vikar for Carpe Diem. Ja. Ja, men vi trenger jo bare én. Vi har tatt steinsakspapir sånn som Carpe pleier å gjøre, og det ble jeg som skal være tullingen som er vikar. Da er det Jon Erlend som ble vikar. Bra! Dette er taco-løypa. På hodet har du en sombrero full av taco-ingredienser. Det er om å gjøre å klare løypa på kortest mulig tid. For hver feil du gjør i løypa, og for hver ingrediens du mister ut av sombreroen, straffes du med én maracas. Når klokka starter, skal du snurre 10 ganger rundt deg selv. Balanser på linja uten å tråkke utenfor. Gå på utsiden av hver pinne uten å rive ned ballene som ligger på toppen. Hopp over hindret uten å rive. Fordel brusen likt i de tre glassene. Kast to like på terningene inne i ringen. Klokka stoppes i det du ligger komfortabelt i hengekøya. Når klokka er stoppet, gjøres hver maracas om til 5 straffesekunder.
Jon Erlend, er du klar? Ja. Ja. Da starter vi å snurre nå. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Der kan du vinne serien. Ja, der. Å, det var en utenpå. Nei. Alle ballene datt av. Der ligger det fire nede, så da gjelder ikke de. Der, ja. Er du fortsatt svimmel? Litt, ja. Ja, litt, ja. Det er bra. Det er ikke lov å holde på hatten. Nå glemte du den. Du må gi rundt den gula. Der. Sånn, ja. Ok, greit. Det er godkjent. Da kan du sette den ned hvis du vil. Ok. Har du noen søsken du er vant til å dele med? Ja. Ja, det har det. To, ja. Du er vant til å dele i tre. Det kan være en fordel. Oi, veldig mye i midten. Nei. Å, det ble dessverre ikke likt. Da blir det én straff på den. Men du har fortsatt. Her skal du få lov å kaste både løk og terning. To like er det om å få nå. To like med en gang! Kom igjen, sett deg i hengekøya! Dette var komfortabelt. Bra! Jon Erlend, er du spent? Ja. Nå vil jeg ikke skuffe Karpe Diem. Nei, det skjønner jeg godt. Dere må vite at jeg gjorde det beste jeg kan hvis dere ser på det. Det gjør de helt sikkert. Ok, tiden din var 2.03. Mm. Så det er ganske fort. Men så mistet du jo en god del på det der hoppehindret. Åh. 15. Og så ble det ikke godkjent likt der. 16. Ballene, de slipper du. Der rev du ikke ned noen av de som lå. Det lå jo noen, de var blåset ganske mye her nå. Og så var det to tråkk utenfor. Så vi sier 19 maracas. Og da ender du på 3.33. Nei! Dessverre altså, da er det Carpe Diem ved vikar. Jon Erlend. Sorry, Carpe Diem. Vi skal se hva Tante Taco holdt på med i det siste. Treffer du Tante Taco i Vågå, utenfor Coop i Vågåmo, klokka ett. Jon Erlend, takk for at du kunne være vikar for Carpe Diem. Bra jobba, synes jeg. Takk. Men dere to, Felix og Jenny, dere må jo også få prøve tacoløypa. Hvem vil begynne? Jeg. Ja, men vet du hva? Ta så stein, saks, papir, sånn som Carpe. Og hvordan det går, hvem som vinner av de to, om de gjør det bedre enn Jon Erlend. Det får du se på NRK Super.no. Fin fredag! Fin fredag!